Å google ble veldig fort et verb. Det nye nå, det er å prompte. Men hva er egentlig en prompt, Jarle? En prompt, det er en instruks som man gir til en kunstig intelligens som ChatGPT. Så hvis du for eksempel har lyst til å lage en markedsføringskampanje for et land, så kan du skrive til ChatGPT, lag en markedsføringskampanje for en kake, for eksempel, hvis det er det du skal markedsføre. Ok. Prompt, det er en instruks. Ja. Hvordan skal jeg skrive en god instruks? Det finnes jo gode og dårlige instrukser. En dårlig instruks er hvis du ikke er spesifikk i det du ber om. Jo mer spesifikk du er, jo flere eksempler du gir til AI-en, jo bedre resultat får du. Så nå skal jeg gi deg et tips. Husk dette. Aktiv. Aktiv. Aktiv er et akronym som hjelper deg å skrive et godt prompt. La oss begynne med A-en, som står for aktør. Det handler om hva slags aktør du vil at AI-en skal være. Så man kan for eksempel tenke seg at AI-en kan være en internasjonal markedsføringsekspert, så skriver du det. Du er en internasjonal markedsføringsekspert. Okay. Det, det var A. Og så er det K, det står for kommando. Hva er det du vil at AI-en skal gjøre for deg? Da skriver du, lag en markedsføringskampanje for mine sjokoladekaker. Da har du gitt den en kommando, ok? Ok. Men det er ikke så spesifikt, så du trenger T-en som står for tiltak. Og da ber du den rett og slett om å bryte ned oppgaven i flere biter. Så for en markedsføringskampanje så er det beskriv produktet, beskriv kakene, beskriv hvilke markeder som du ønsker at kakene som er bra at du selger kakene i, og til slutt beskriv hvordan kakene skal markedsføres. Da har du flere oppgaver du ber AI-en om å gjøre. Okay? Ok, da er vi på T. Og så har du I, det er inspirasjon. Da kan du gi et eksempel på hva slags type beskrivelse du ønsker fra AI-en. Så du kan for eksempel skrive da, en god beskrivelse av en kake som skal selges er dette, så beskriver du en deilig kake. Da har du I-en, ja. Og så er vi der helt på slutt. Det er V som står for vurdering. Og da ber du rett og slett AI-en om å vurdere sitt eget svar. Vurder hvor godt svaret ditt var, og kom med forbedringsforslag. Så da får du til slutt også forslag til hvordan du kan forbedre svaret. Og så gjør du det en gang til, og da får du et kjempegodt resultat. Aktiv. Be han vurdere seg selv, rett og slett. Ja. Ok, aktiv. A, for aktør. Ja. Fortell hvem du er. Ja. K, for kommando. Ja. Gi den oppgaven. Ja. T, for... Tiltak. Tiltak. Gjør det tydelig. Bryt ned instruksene. Yes. Ja. I, for inspirasjon. Kom med eksempler. Ja. Og V, for vurdering. Be han vurdere sin egen respons, slik at den blir bedre. Perfekt. Perfekt. Da har vi huskeregelen klar. Da er det bare å komme i gang med å prompte.